Men dere to som bor sånn som dere gjør, krangler dere noen gang, eller er dere stort sett gode venner? Hva krangler du om da? Er noe krangler du om da? Jeg kjører sjelden. Nei, det skal jeg ikke noe krangler om. Sjelden? Ja, alle sammen vet hva den ene skal gjøre. Nei, ikke krangler. Vil du begynne å krangle du nå? Nei, det er ikke. Nei, det er ikke noe krangler du. Det blir når vi skal selge øya og dele pengene, vet du, da blir det litt... Ja, vi blir bråk da. Vi blir bråk da, ja. Skal dere flytte hver til dere, eller skal dere fremdeles bo sammen? Vi skal selge båtene og alt sammen til å flytte. Nei, båtene de, det er nødde å ha seg. En båt må vi ha, vet du. Nødde å ha båt. Nå er det forresten en ny enn det var bokt, så ikke jeg har vært bruket ennå.